Jeg kan si kamerater, jeg også, som LO-medlem. Det er cirka 5 år siden jeg sto her på den samme talerstolen og snakket til, jeg tror ikke var den helt samme forsamlingen, hvor mange av dere var det som husker at det var her da? Og det var ikke veldig mange, og det er jeg glad for. For et av oppdragene mine er jo at jeg skal presentere den analysen vi la frem for 5 år siden. Og så skal jeg ajourføre den noe ut fra det som har skjedd innen sektoren senere. Og så skal jeg reflektere litt etterlitt på hva kommer til å skje. Og så antar jeg at det blir mulighet til noen spørsmål etterpå. Den første utfordringen som vertskapet her har gitt meg er at jeg skal starte med å si hva sa utvalget for høyere utdanning, som det het, om kvalitet. Nå var vårt oppdrag var ikke forskningspolitikken, men det var altså strukturen i høyere utdanning. Så det vi sa om kvalitet, det var hovedsakelig formulert i de visjoner vi la frem for hvordan det skulle være i 2020, som var den tidsperiode vi ble bedt om å se frem til. Og dessuten så et raskt søk i dokumentet viste jo at det var plagsomt ofte brukt dette uttrykket kvalitet. Nesten så jeg skjems litt etterpå og så hvor mange setninger det var plottet inn i. Og det var relativt, skal vi si, en lite grundig diskusjon av selve begrepet. Det håper jeg den nåværende statsråden kan sørge for at blir brukket opp mer enn det vi gjorde, men la oss se på det. For det første så er det kvalitet. Når studentene møter institusjoner og fagmiljøer som utfordrer dem og krever deres tid, innsats og engasjement. Og etter det så har det dessverre ikke skjedd tilstrekkelig, viser de fleste undersøkelser i store deler av høyere utdanning, fordi det er få institusjoner og få fag, det er noen fag, som greier å legge opp til en struktur eller en arbeidsform i utdanningsforløpet som sørger for at studentene bruker den tid de burde bruke, nemlig en normal arbeidsdag på 37,5 timer. Lærerutdanningene, som ligger alle statsråder sterkt på hjertet, opererer jo jevnlig med timetall i gjennomsnitt, som studentene selv sier, fra 25 til 28 timer i uka. Og noe som passer veldig godt med mine egne rektorerfaringer. Med mange studenter som kom til meg og sa at her er det i lærerutdanningen hos oss, og dette var flinke studenter da, riktig nok, det er ikke nødvendig å lese så mye her. Her holder det å være til stede og skrive notater i timene. Innsats og engasjement, ja, men utviklingen er gått dit hen at det er kampen om å delta i det normale konsumet, og jeg vil si også et rimelig konsum, fører jo til at studentene jobber og tjener penger, og dessuten så er det så mye annet som krever deres oppmerksomhet og tid. Det er både kjærlighetsliv, reiser, hobbyer og det ene med det andre. Og så kort sagt, livet ellers. Studiene konkurrerer med livet ellers. Og studiestedene er ikke gode nok til å sikre denne formen for kvalitet. Ikke den gang, og ikke i dag. For det andre så var vi opptatt av at utdanningen skulle stimulere til en nysgjerrig, spørrende og forskende holdning til fag- og yrkesfelt. Altså ikke en puggeskole. Pugg, ja, det er en del ting man skal ha kunnskaper om, men den kritiske refleksjonen. Og for det tredje så er det jo en rekke utdanninger, også i høyere utdanning, som er yrkesutrettet, og her kreves det, for å snakke om høy kvalitet, så kreves det at det er en tett kobling mellom praksis og utdanningen. Og noe som er kanskje mer særpreget for høyere utdanning, det kreves at institusjonene
skal kjennetegnes av et internasjonalt perspektiv. Fag og forskning og undervisning skal gi en, bygge på det beste i internasjonal forskning ifølge loven. Det andre punktet dreier seg selvfølgelig om de ansattes kompetanse, og det er kompetanse både som fagfolk innen forskningsfeltet, og så er det, og det er skrevet i parentes, for det står dessverre ikke eksplisitt, har jeg ikke funnet igjen, og jeg har alltid i mine år som rektor vært opptatt av, er denne underlige ting at undervisningserfaringene i høyere utdanning er i alt for høy grad privatisert. Så det er for lite kollektiv refleksjon i stabene, altså i undervisningspersonalet, hvor de utveksler erfaringer om hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Og så var det det tredje da, som vi var veldig opptatt av i utvalget, er at det kreves et minimum av faglig miljø for at det skal drives god utdanning og god forskning. Og jeg formulerer det sånn, det skal være et minimum. Det kreves at det skal være pluralisme i fagpersonalet. Du skal ikke møte én lærer som mener at hun eller han forvalter den vitenskapelige og den teoretiske og den metodiske sannheten, men skal møte et faglig miljø hvor det er uenighet i personalet, og hvor den uenigheten tydeliggjøres. Og så var vi opptatt av at det må være et studentmiljø som er så stort at studentene får impulser av hverandre, at det stimuleres til faglige debatter i miljøet. Men, og jeg vet hvor mange ganger jeg måtte forsikre om det, det er jo ikke sånn at jo større, jo bedre. Altså, det er ikke slik vårt utvalg sa, jeg sier ikke. Det er ikke sånn at alt skal være så stort som mulig. Vi vet alle som har noe erfaring fra utdanningsinstitusjoner, at studentmiljøene kan bli så svære at den enkelte drukner i massen, og at relasjonene mellom de ansatte og studentene svekkes. Men så må fagmiljøene være så store at de ansatte lever i et miljø hvor det som regel er noen som kan noe på, som kan mer enn den selv, som er flinkere enn den selv, som utfordrer den, og det blir faglige og kritiske debatter. Og så til slutt så lærte jeg en kollega på universitetet, og han i Oslo, som sa at et godt fagmiljø er i det minste slik at det tåler et hjerteinfarkt og et par skilsmisser. Altså det vil si at en 3-4 personale kan bli borte uten at miljøet er ødelagt. Og det er jo på disse størrelseskravene vårt utvalg la hovedvekten. Og jeg skal komme tilbake til noen tall som dokumenterer hvorfor vi gjorde det. Men la meg kort skissere hva det var som var situasjonen i 2008 da vi la fram vår innstilling. Vi hadde hatt et utvalg ledd av Kristelig Folkeparti-mann Mjøs, opprettet av Jon Lilletun, som var en allianse mellom bedriftsøkonomiske miljøer og miljøene i Agder og særlig Stavanger, hvor bedriftsøkonomene fikk gjennomslag for sin insentivtenkning, og miljøene i Agder og Stavanger fikk oppnådd det de ønsket, nemlig mulighetene til å bli universitet. Kort tid etterpå så fikk vi en felles lov om universiteter og høyskoler. Og med det, og jeg må bare bedre merke det, nå i dag, siden 2000 cirka, så har det vært slik at universitetene og høyskolene har samme formål. Begge typer institusjoner skal bygge på det beste i internasjonal forskning eller utviklingsarbeid. De har samme oppgaver. Høyskolene ble med dette for første gang pålagt i lovsform at de også skulle drive forskning. Men de fikk ikke 5 øre for å gjøre det. Vi fikk felles stillingsstruktur, gradstruktur, kompetansekrav og kvalitetssikringssystemer.
Altså alle de ytre rammene for universitetene og høyskolene ble med den loven det samme. Og da det altså underlig at det veldig mange fortsatt som snakker om at vi kan ha et differensiert system i Norge, den forstand at det skal være helt ulike formål for disse to institusjonene, og at de egentlig burde hatt et ulikt finansieringssystem. Vi fikk altså et finansieringssystem som var basert på studentgjennomstrømming og faglig produksjon. Altså et insentivbasert og konkurransebasert finansieringssystem. Og vi fikk dette særnorske påfunn om at en høyskole skal kunne få titlen universitet ved å ha etablert 4 doktorgradsutdanninger. Hvorfor 4? Ikke noe annet land i verden har den ordningen. Jo, det røpet den gang rektor for den daværende høyskolen i Agder. Det var jeg som foreslo det for Lilletun, sa han. Og hvorfor gjorde han det? Jo, fordi 4 var akkurat så mange at det ville være mulig for høyskolen i Agder og høyskolen i Stavanger å bli universitet. Samtidig så ville det ikke kunne sies at disse to institusjonene fikk bli det gratis. De måtte anstrenge seg. Men det var vel ikke en tvil i høyere utdanning som trodde at dette ikke skulle være mulig. Mange trodde at så ville det bli med det. Kanskje en til et universitet til i Nordland. Jeg argumenterte mot det forslaget, husker jeg i Dagbladet, og skrev at denne ordningen vil utløse et skred av jakt på universitetstitelen. Når først noen høyskoler har blitt universitet, så vil andre høyskoler føle seg tvunget til å gå inn i samme løpet. Og i 2007, da vi skrev innstillingen vår, så var det i tillegg til Agder og Stavanger, som da var blitt universitet, så var det ytterligere 12 høyskoler som hadde erklært sine universitetsambisjoner. Og vi hadde 38 institusjoner som konkurrerte, og det var denne konkurransen om studenter, om forskningsmidler og om publikasjonspoeng som i realiteten bestemte utviklingen i høyere utdanning. Det fantes på den tid ingen nasjonal politikk for høyere utdanning. Det fantes noen forskningspolitiske dokumenter, men det var ingen politikere som mente noe om hva som var en ønskelig struktur for høyere utdanning i Norge. Samtidig så var nå arbeidsdelingen mellom institusjonene brutt ned. Kvalitetsreformen hadde tatt opp og lært av mange arbeidsformene ved høyskolene om mer skriving og veiledning, og prøvde å få det iverksatt også på universitetene. Undervisningsformene, derimot, i høyskolene, ble på grunn av økonomisk innstramming gradvis mer like universitetenes undervisningsformer, fordi det var økonomiske grunner til å stable stadig flere studenter inn i de samme rommene. Parallelt med dette skjedde det en eksplosiv økning i antall masterstudier, oftest med svært lave studenttall, og her fant jeg fram i fjor hvordan det så ut i 2013, hvor det var altså nærmere mellom 900 000 masterprogrammer i hele landet, hvor mediestudentantallet var 8,7. Og når det er medieantallet, så er det altså hundrevis av masterstudier som har ned på 5 studenter og færre. Selv da jeg var styreleder ved det samfunnsvitenskapelige og humaniorafakultetet i Tromsø, så hadde vi masterstudier der hvor det var 2-3 studenter i året, og hvor det ble et svarere rabalder da vi syntes ikke det i fakultetsstyret syntes at det var verdt å opprettholde. Og ingen skal fortelle meg at et studiemiljø med 5-6 studenter
Lite undervisning utgjør et levende akademisk miljø. Og for det tredje så skjedde det i denne prosessen også en rask økning i antallet doktorgradsstudier ved høyskolene, drevet fram av de ene overordnede hensyn, nemlig å bli, eller ikke bli universitet, men få universitetstitelen. I 2007 var det etablert 16 doktorgradsutdanninger ved høyskolene, og det var ønske i de høyskolene som skulle bli universitet om å etablere 20-25 nye doktorgradsstudier. Alt i alt så kunne vi da legge fram tall om at denne store mengden av doktorgradsstudier var basert på et svært lite antall PhD-studenter. Om man legger til her at, når vi så etter, så var det jo ikke bare ved høyskolene, det var små doktorgradsstudier, det var også ved en rekke av universitetene. Og hva har skjedd siden da? Ja, vi har altså fått et nytt universitet i Nordland, og vi har fått, nå må jeg holde tunga rett, Norges arktiske universitet, det tidligere universitetet i Tromsøs nye navn, etter at Høgskolen i Finnmark ble en del av det, av dette universitetet. Og i dag har vi 8 institusjoner med navnet universitet. 5 av disse er det jeg velger å kalle hybride institusjoner. Vi har 3 av universiteter av den gamle typen i Oslo, Bergen og i Trondheim. Og så har vi 5, altså de fleste universitetene, er som høyskolene, prikk like med høyskolene på en rekke av fagområdene. Nå er den bitte lille sykepleierutdanningen i Hammerfest er en universitetsutdanning. Den kjempesvære sykepleierutdanningen, hvor det tas av 500 studenter i året i Høgskolen i Oslo og Akershus, og hvor det er en langt, langt større forskningsproduksjon, er derimot en høyskoleutdanning. Og vi har definitivt, vi har altså ikke et todelt system i Norge med universitetene på den ene siden og høyskolene på den andre siden. Vi har det fagfolkene kaller et hierarkisk system, og så er det litt avhengig av hva slags kriterier vi måler etter. Hvis vi bruker tradisjonelle internasjonale målestokker, så har vi da de forskningstunge universitetene, og så har vi de litt lettere forskningspregede universitetene, og så har vi universitetet i Nordland, som så vidt er universitet, og som har bare en ubetydelig poengproduksjon større enn flere av de andre høyskolene. Altså en gradvis overgang når det gjelder forskning. Og så var det jo en del av vårt mandat da, at vi skulle se, som jeg sa, fram til 2020, og en av grunnene til det var jo at landet var og er preget av det store antallet studiesteder. 57 studiesteder. Den gang 41 studiesteder med mindre enn 2000 studenter, og 19 med mindre enn 1000 studenter. Og det er ikke 1000 studenter på ett område, det er 1000 studenter fordelt på en rekke forskjellige fagområder. 8 av disse studiestedene de hadde færre enn 1 primærsøker per studieplass, og ytterligere 16 hadde 1,0-1,2 primærsøker per studieplass. Hva er det som skjer med en utdanningsinstitusjon eller et fagmiljø som over lengre tid tar opp alle som kommer? Jo, hvis du tar opp alle som kommer, så får du automatisk en del studenter med svake studieforutsetninger. Over lengre tid så vil akademikere som jobber med et svagt studentmateriale gradvis tilpasse seg det nivået de er overfor, og de står overfor, og det vil skje en devaluering av karaktersettinga. Det er veldig lett subtilt å flytte grensen mellom stryk og ikke stryk,
Og det er jo påfallende, har jo flere forskere vist, at det ikke er slik at det er en entydig sammenheng mellom karakterene og ved inntak og karakternivået ved utgang fra flere høyere utdanningsinstitusjoner. Det er mye som tyder på at det gis for gode karakterer, og at det har skjedd en devaluering av de faglige kravene i en rekke av de institusjoner som sliter mest med rekrutteringen. Vi registrerte og skrev mye om at vi står overfor en situasjon hvor store deler av studentkulturen er opptatt av å studere der det er mange andre studenter, altså i byer hvor det er et rikt sosialt liv og et rikt foreningsliv, og store muligheter til å møte venner og bekjente på kaféer. Det skjer altså en flytting av studenter fra distriktene til store bymiljøer. Og kombinert med dette, så er det slik at SSBs prognoser viste at fra 2015 så vil vi stå overfor en situasjon hvor ungdomskullene synker. Slik var prognosen som byrået la fram for utvalget i 2007. Og som dere ser der, så er det antok de da at det ville bare være i Oslo og Akershus, det var en økning i antallet 20-24-åringer, mens i alle andre landsdeler, og særlig i Nord-Norge, ville skje en sterk reduksjon i antallet som er i den mest studieaktive alder. Men å stå i 2008, da vi la fram innstillingen, og si at ja, dere får problemer i 2015, det var ingen takknemlig oppgave. Det var mest behagelig å lukke øynene, og noen hadde nok god grunn til å gjøre det. Her ser vi en ajourført prognose for nedgangen, og her er det ikke prosenter, men tall i antallet i samme årskull fram til 2025. Og dere ser altså fortsatt, profilen er den samme, men nedgangen er ikke fullt så stor som byrået prognostiserte i årene før. Men det samme strukturelle presset på Utdannings-Norge vil folk komme til å erfare. Statsråden har ved gjentatte anledninger sagt at han deler hovedtrekkene i den analyse som utvalget la fram. Det sa den forrige og den statsråden også, og den statsråden før der også, min partifelle Tore Haug. Hun valgte riktignok å si at det er viktigere enn å gjøre noe aktivt, er det å la institusjonene få bestemme selv. Og det har da ført til at noen institusjoner har på egen hånd valgt å slå seg sammen. Jeg skal komme tilbake til det senere. Men analysen er da oppsummert der. Og det er sikkert mange av dere ikke som kommer til å huske det, men la meg nå gjenta det enda en gang. Altså, et universitet er ikke det det var. Et universitet er ikke det det var. Det er ingen skarpe skiller mellom universiteter og høyskoler. Og vi er inne i en utvikling med stadig mer sammensatte institusjoner og en rekke små forskningsmiljøer. Institusjonene har så langt, frem til denne statsråden tok et initiativ, skjermet sin autonomi, og det var lite ønskelig, eller lite gehør for å se landet under ett som vi ønsket. Og da vi spådde økt omstillingspress, særlig etter 2015, og vi har fortsatt muligheten til å få rett på det. Vårt hovedgrep
var det følgende. Gunnvend Hernes hadde noen år tidligere prøvd å lage nasjonal arbeidsdeling basert på det han kalte en knutepunktstrategi, hvor ulike institusjoner skulle ha ansvaret for ulike fagområder. Og i de nærmeste årene etter at han la frem dette, innførte denne ordningen, så ble det fordelt mange titals nasjonale knutepunkter til både universiteter og høyskoler. Det falt i fisk. Institusjonene opplevde fort at her med dette fulgte det bare ansvar, nemlig at du skulle ha et ansvar for å koordinere og dermed andre institusjoner som drev utdanning på samme område, og du skulle arrangere konferanser og i det hele tatt bruke mye energi på det som lå utenfor for egen institusjonsdør. Og det var, fulgte ikke 5 øre med i potten. Så dette ble en papirstrategi. Etter at det da var fordelt med søknadsordninger og svære analyse- og vurderingsordninger i alle institusjonene, så var det etter 3 år så var hele strategien gravlagt. Vi ønsket da et styringsnivå mellom det som ble kalt Hernes' mer planøkonomiske grep og det totalt fragmenterte systemet som fulgte Mjøsutvalgets innstilling. Og det nivået, så vi for oss, det burde være større institusjoner med ansvaret for en samlet plan for arbeidsdeling, prioritering, forskerutdanning, mastergrader, etter- og videreutdanning og kvalitetssikring i egen institusjon. Så etterlyste vi samtidig en mer aktiv styringsvilje fra departementet for å forhindre unødig dublering og også for å forhindre konkurranse på områder, som statsråden her var inne på, hvor man kunne risikere at mange små fagmiljøer konkurrerte hverandre i hjel. Og så burde strukturen, akkreditering, finansiering og ledelse bygge opp under dette systemet. Og bare for å si når det gjelder, ja, jeg kommer tilbake til finansieringen. Utvalgets forslag var da at det burde initieres en prosess med sikte på å redusere antallet institusjoner til en 8-10, og at enkelte små studiesteder burde vurderes nedlagt. Vi foreslo at institusjonene burde involveres i en prosess og foreslå selv hvilke andre institusjoner de skulle slås sammen med før det ble fattet nasjonale vedtak. Og nå er det jo en rekke forhold som må analyseres helt konkret før man bestemmer seg for at noen institusjoner skal slås sammen. Det er ikke sånn at en hvilken som helst fusjon er til det gode. Og jeg som interesse her at de to rektorenes ønsker i Telemark og i Agder om å slå sammen de to institusjonene ble møtt med analyser som viste seg at næringsstrømmene og folkeforflytningene og hele de økonomiske orienteringene til de to fylkene gikk i helt ulik retning. Og det synes da å være en godt begrunnet begravelse av akkurat det forslaget. Vi mente at de nye institusjonene skulle utvikle sin profil og sine prioriteringer i dialog med departementet, og at det skulle vurderes opprettes et eget ekspertorgan, gjerne med internasjonale eksperter som kunne gi råd til departementet om arbeidsdelingen. Og så foreslo vi for det tredje å svekke konkurransebaseringen i finansieringssystemet og øke basisfinansieringens andel av den totale finansieringen. Men det var ikke en del av mandatet vårt, så det var mer en mening vi kom med. For det fjerde femte så ønsket vi at det burde tas et nasjonalt grep om forskerutdanninga. Det kunne skje gjennom nasjonale forskerskoler eller gjennom samarbeid mellom institusjonene. Spesielt var vi skeptiske til at hver høyskole skulle alene opprette doktorgradsstudier, og at de burde heller tvinges til å gjøre det i samarbeid med andre institusjoner eller med universiteter.
Og til slutt, ja, det var flere forslag, men dette var det viktigste, så ønsket vi at det skulle tas et kompetanseløft for de kortvarige profesjonsutdanningene. Som nevnt så ble disse profesjonsutdanningene ved årtusenskiftet pålagt å drive undervisning og forskning på høyt internasjonalt nivå, med samme formulering altså som universitetene arbeidet etter, uten at det ble bevilget 5 øre. NIFUs analyser og evalueringer pekte på at ja, det skjedde en kompetanseutvikling i høyskolene, men det gikk tregt. Og det kan vi si fortsatt. Det skjer, men det går tregt. Tore Haug valgte altså en frivillighetsvei, og nå dere vet at det har da ført til at Universitetet i Tromsø, kan vi si, slo under seg høyskolen i Tromsø, og senere ble altså Høyskolen i Finnmark en del av Norges arktiske universitet, som dere vet. Høyskolen i Oslo og Høyskolen i Akershus slo seg sammen, og Høyskolen i Buskerud og Vestfold har slått seg sammen, og det er det. Derimot så er det utviklet ulike former for nettverkssamarbeid som i de ulike regionene, hvor det er møter mellom institusjonene for å drøfte felles problemer, men dette er jo organer som ikke er i stand til å treffe vanskelige beslutninger. Det er basert på konsensus, og da blir det veto. Det er den situasjonen statsråden har satt spørsmålet om ny struktur i høyere utdanning på dagsorden på nytt. Og spørsmålet er hva kommer han til å gjøre? Nå reiser han rundt på regionale møter og håper på at institusjonene frivillig selv skal komme med noen gode forslag. Og så er det spørsmål om hva han gjør der det ikke, hvis det ikke er tilstrekkelig antall institusjoner som gjør det. Og da kan vi spekulere. Ja, departementet har tatt ett initiativ, og det er å prøve å strupe det store antallet mastergrader ved å stille størrelseskrav. Det blir ingen lett prosess. For det er jo slik at det er jo en del områder hvor de med nødvendighet i Norge må være små mastergrader og doktorgradsstudier. Altså det er begrenset antall for mastergrader i latin, for eksempel, eller eksotiske språk i andre land. Men noen institusjoner må gjøre det. Altså, vi må ha utdanninger på kinesisk, spansk, italiensk og andre språk. Og vi vet aldri når det blir bruk for folk som kan andre språk, som i dag er, man opplever liten etterspørsel etter. Men Norge må ha et bredt tilbud. Ikke nødvendigvis på alle områder, men et bredt tilbud. Men ikke engang det har de tidligere statsrådene greid å få gjort noe med. De har ikke greid å lage en arbeidsdeling mellom de store universitetene når det gjelder fremmedspråk. Det var også et av de forslag vi ba departementet om å vurdere. Hvis det er slik at det er nasjonale hensyn som gjør at et område hvor det er lite studenter og hvor det koster relativt mye å opprettholde tilbud, hvis det er nasjonale hensyn som tilsier det, så bør det tas ut av potten og finansieres separat fra departementets side. Og departementet må bestemme hvilke institusjoner som skal ta hvilket ansvar. Men all right, vi struper fragmenteringen av mastergrader. Altså jeg bare har sagt det, altså jeg tilhører ikke dem som er enige med NHO, at det er en mastersyke i den forstand at det er alt for mange masterstudenter i høyere utdanning i Norge. Det kan nok være på noen områder, men det er ikke hovedtendensen. Altså studenter, det såkalte
den såkalt kvalitetsreformen innebar jo, som dere vet, å kutte ned studietiden med et år. Etablere treårige bachelorstudier i stedet for en fireårig i kandidatgrad. Og så med to år etterpå. Men alle som har holdt på med bachelorstudier i mange år, og samtidig jobber parallelt med å undervise på masternivå, vet hvilket løft en mastergrad, det å skrive et større arbeid, medfører for studentene. De blir mer kritiske, de bruker, lærer å bruke internasjonale litteraturdatabaser på en helt annen måte, de blir bedre til å utrede, analysere og se fordeler og ulemper ved ulike løsninger. Og det er et paradoks at den som frontet NHOs krav på dette området, han satt i NHO og undertegnet seg med PhD. Altså han satt i en administrativ rolle i NHO og argumenterte for jo at han hadde behov i sin jobb for denne PhD-en, men ikke at andre har behov, at de fleste fagområder har behov for å ha masterstudenter innen sine fag. Og en av grunnene til det er jo tillegg til at studenter som tar disse gradene skjerper seg, det er jo at de fleste mastergrader skrives jo om temaer som er relevante for yrkesutøvelsen. Og nå snakker jeg ikke om disiplinfagene, men om de jeg kjenner best, nemlig profesjonsutdanningene. Alright, men det var en digresjon. Spørsmålet om større institusjoner. Og det er det han snakker om. Statsråden snakker ikke om å nedlegge studiesteder nødvendigvis. Han er åpen for det, og sånn, men det er et annet spørsmål enn å slå institusjonene sammen. Og så vidt jeg kan se, så er det tre veier han kan gå. Han kan holde fast ved det han nå har sagt, og si at institusjonene ikke bare bør, men må velge samarbeidspartnere. Det var den danske løsning, og det følte da til at departementet i Danmark aksepterte de underlige løsninger som kom, ved at et universitet i Aarhus kunne ha en filial i København, og så videre. Jeg vet nå at Universitetet i Bergen har skaffet seg noen lokaler i Oslo, men jeg synes ærlig talt ikke det er en fruktbar struktur i høyere utdanning og tenke seg den utviklingen. Det er altså alternativ B her. Den alternativ A er det jeg vil kalle en punktstrategi. At han slår sammen institusjoner litt her og der etter hva som ser ut til å være lettest og mest prekært å gjøre. Og det som lyser mest i øynene nå når det gjelder mangling på en gjennomtenkt struktur, det er jo Nord-Norge. Nå er det to høyskoler igjen i Nord-Norge. Høyskolen i Narvik og i Harstad. Jeg kan ikke se at det skulle være noe stort problem å innlemme dem enten i et felles nordnorsk universitet eller i to nordnorske universiteter som vi har i dag. Jeg skal ikke argumentere for det ene eller andre der. Så er det den stakkars høyskolen nede i Østfold som ligger der nede og sa nei til å være med i fusjonen på den andre siden av fjorden. Den ligger noen ganske et lite antall kilometer rett sør for NMBU, som det nå heter, altså det som er universitetet i Ås. Og noen stor hokus pokus burde heller ikke være. De driver parallelt på noen områder innen økonomi og administrasjon og kunne godt høre sammen. Det er altså mer komplisert i resten av landet. Men i Trondheim så er det med den nye ordningen, det er en stor, flott ingeniørutdanning i en del av byen. Og så er det en annen svær ingeniørutdanning som også er pålagt å drive forskning og utviklingsarbeid på høyskolen. Og begge institusjoner, de trenger laboratorier og
de trenger dyktige fagfolk, og de konkurrerer både om lokaler og i noen grad også om fagfolk. Det skulle ikke være noen, det kunne være en god begynnelse å slå sammen de to institusjonene. Og det samme kunne i alle fall starte i Bergen. Men i Bergen så er forholdet mellom universitetet og høyskolen slik at det virker som om det er et stykke langt fram. I diskusjonen etter utvalgsinnstillingen sist, så opplevde nok folka på høyskolen at universitetsfolkene ikke var veldig ydmyke, men hadde et lett strøk av arroganse. Jeg husker spesielt på en konferanse jeg var, hvor prorektor på Universitetet i Bergen i diskusjonen sa at ja, kanskje vi kunne samarbeide mer. Kanskje kunne de dårligste forskerne hos oss samarbeide med de beste hos dere. Og så bedyret hun at det var ikke arrogant ment. Så den tredje løsningen er jo da en landsomfattende løsning. Altså ikke en punktstrategi, men en landsomfattende løsning. Jeg tror den er den minst sannsynlige av disse tre. Torbjørn Isaksen er jo en meget reflektert konservativ tenker, og i et av hans skrifter om moderne konservatisme så skriver han at i konservativ politisk filosofi så er en politiker er ikke en arkitekt eller en ingeniør, men er en vaktmester. Og så det at han skulle gi seg til å tegne Norgeskartet framstår for meg ikke som en veldig sannsynlig løsning. Jeg tror det blir noe mye mindre enn det. Altså en del justeringer og endringer. Hva er det han ikke kommer til å høre på av det vi foreslo i 2008? Han kommer ikke til å høre på vårt ønske om å øke basisfinansieringen. Tvert imot så tror jeg vi kommer til å få en om mulig enda mer konkurranse- og prestasjonsbasert finansieringsmodell. Og det vil han få gehør for, særlig i partiet Venstre, som jo har argumentert sterkt for det før valget. Altså at en større del av pengene bør konkurranseutsettes enn det er i dag. Så tviler jeg på at det kommer noe stort kompetanseløftprogram, fordi det er ikke høyere utdanning som er første prioritet. Det er lærerutdanningen, som han sa, og det er bra det. Det er bra det. Men noe felles løft for hele sektoren ellers, tror jeg, eller de korte profesjonsutdanningene, tror jeg neppe vi kommer til å se. Og så kommer han vel helt sikkert til å høre på den diskusjonen vi hadde om styringsstruktur, hvor det utvalget jeg ledet, som alle andre utvalg, var delt i to. Nemlig i forholdet mellom ansettelse av ledelse og valg av ledelse, og i forholdet mellom hvor stor andel som skulle komme utenfra og som skulle komme innenfra fra institusjonene. Jeg synes det blir spennende å se, og jeg skal ikke være med så mange år til, så jeg ønsker dere lykke til med hva statsråden enn måtte finne på. Takk for meg. Takk skal du ha, Steinar. Vi har jo tid til noen spørsmål her, så er det noen som vil starte ballet? Ja. Ja, det er Geir Johansen fra FO. Når vi snakker om dette med ny struktur på utdanningene, så lurer jeg litt på hvordan det vil slå ut på, i forhold til rekruttering av fagfolk i distriktene. Altså, jeg så SPS hadde en undersøkelse som viste at
de som kommer fra distriktene som reiste til byene, de kommer ikke tilbake igjen. Mens de som tok utdanning i distriktene ble i en viss omkrets i forhold til utdanningsinstitusjonene. Det samme var for de som reiste fra byene til distriktene til utdanning, så var det langt flere av de som ble i distriktene. Og man kunne se at styrken på tilgang til fagfolk var nærmest knyttet direkte til det. Det andre jeg lurte dere på, det er i forhold til, du sier jo ikke noe om det, men i forhold til forskning, så lurer jeg på om hvis en slår sammen disse store institusjonene, om ikke en del forskning da vil forsvinne, altså, fordi at disse mindre institusjonene etablerer en slags nisjeforskning, altså de finnes sine områder og på en måte får anerkjenne seg på, som kanskje ikke vil blitt forsket på hvis det var en del av de store institusjonene. Og det tredje spørsmålet, når du snakker om sammenslåing, så er det jo spørsmålet her, hvis utdanningsstedene blir opprettholdt som de er, altså at den bare kommer inn under samme ledelse, vil det nødvendigvis føre til sterkere fagmiljø? Takk. Vil du svare meg en gang, eller vil du samle opp litt? Ja, det var jo tre slenge, ja. Så jeg kan kanskje ta det først. Ta det først, da. Altså, nå mener jo jeg, og hele utvalget mener jo, ikke at det skulle skje en storstilt flytting av institusjoner til byene. Tvert imot, så er altså, i Norge så er distriktshensyn er jo et helt legitimt hensyn. Men noen ganger så oppstår det en kollisjon mellom hensynet til størrelse på fagmiljøer og de distriktspolitiske hensynene. Og det er den balansen vi mente var godt for mye i de distriktspolitiske hensyn. Og alle landsdeler og fylker vil jo også med vårt forslag ha sine store institusjoner. Og de aller fleste studiesteder vil bli opprettholdt. Og blant annet av de grunner du beskriver. Altså det gjelder jo både spesielt de kortere helsefagutdanningene og sykepleierutdanningene. Det vil ikke bli, altså det blir mangel på sykepleier og helsepersonal uansett. Jeg kan ikke se for meg at noen av disse institusjonene vil, de store utdanningene vil bli nedlagt. Derimot så er jo da fordelen altså ved den strukturen vi foreslo, er jo at med et felles styre som gjelder flere institusjoner, så vil det være mulig å tvinge fram en arbeidsdeling og hvilke mastergrader og PhD-utdanninger som skal ligge på hvilke områder innenfor denne felles strukturen. Et hvert fornuftig styre vil tenke hvordan kan vi samle lignende utdanninger og lignende tilbud på samme sted, men ikke dublere, med mindre det er svære avstander, da, som det for eksempel er i Nord-Norge. Når det gjelder forskning, så kan jeg ikke se at det skulle være noe problem. Altså alle institusjoner har jo det du kaller nisjeforskning, og uansett struktur, så lenge den skal vi si, er en bærekraftig form av å rekruttere studenter og å publisere aktivt, så kan ikke jeg skjønne at det skulle være noen ledelse som ville være interessert i å nedlegge sånne levedyktige faglige miljøer. Vel å verke hvis det ikke er gode grunner til å slå sammen miljøer hvor de dublerer hverandre. Ja, neste, Anita. Jeg heter Anita Solhaug og kommer fra det samme forbundet som du, Steinar, ja. NTL. Vi hadde jo en liten motmelding når du kom med din utredning, som er helt vanlig i NTL-sammenheng. Men jeg deler veldig mye ut av din beskrivelse av hvordan institusjonene har gått og hva som har skjedd etter Mjøsutvalget sin innstilling. Men jeg har ett spørsmål til deg. For jeg tror du har helt rett, og de har bedyret det, at det blir mer konkurranse om basis. Hvis det blir mer om konkurranse om basisbevilgningen,
og de institusjonene er så selvstyrt som de er. Hvordan tror du det går med de som ligger ute i distriktene? Hvordan tror du det går med høyskolene når det er satsing på fremragende forskning og de som klarer det, og situasjonen rundt NTNU og Universitetet i Oslo som de store motorene kontra resten av universitetene og høyskolene? Jeg er veldig, veldig redd for at det kommer til å bli bare gjennom penger man klarer å styre disse institusjonene. Og det er jo jævlig dårlig for Distrikts-Norge. Hvis alle pengene skal gå til de som har mest penger fra før, da kan du ha et godt ønske om de små fagene og få studenter, men det kommer ikke til å skje når det er pengene som styrer. Hvordan tror du at denne basisbevilgningen skal konkurreres om? Kan du si litt om det? Jeg kvier meg for å tro noe om hvordan den kommer til å se ut i praksis, men hvis det skjer en, skal vi si, en radikal konkurranseutsetting av en større del av basis, så har du helt rett. Og jeg bekymrer meg mye mer over det, altså hva som nå skjer på strukturområdet, er en sak, men det er jo, altså, pengene styrer verden. Dessverre er det sånn. Og kombinasjonen av en bestemt type strukturordning med sterk konkurranseutsetning av basismidlene vil kunne føre til en mye, mye sterkere sentralisering enn jeg ønsker. Nå er jeg altså, for å begripe tilbake til det jeg sa om Torbjørn Isaksen i sted, så er jo moderne konservative er jo denne blandingen da, altså de reflekterte konservative er jo denne blandingen av frykt for radikale beslutninger og deres følger på den ene siden, men liberalistiske holdninger og vekt på konkurranse og troen på at konkurransen automatisk skaper kvalitet på den andre siden. Så igjen, selv når jeg ikke tror på noen veldig radikale endringer på struktursiden, så tror jeg heller ikke nødvendigvis det kommer til å bli en radikal endring på finansieringssiden. Men på den andre siden så er det jo noen steder sånn at det skal ikke så veldig mye til da, før hele fagmiljøet kan ryke ut av det. Da er det André som er da filialen til Bergen i Oslo. Vær så god. Ja, god dag. André Kristiansen fra UB sitt Oslo kontor. Jeg kan love, vi skal ikke begynne med undervisning med det aller første i hvert fall. Vi er jo litt spente på prosessen nå, det har vært mye prat om prosess, så jeg lurte på om du kanskje kunne si noe om din oppfatning av statsrådens liksom, oppstart av diskusjonen og liksom, veien fram mot det å kanskje finne løsninger. Der har dere vel sikkert med en del erfaringer fra sist gang, og om man nå trår opp en vei som man lettere får folk med seg på da, enn det kanskje dere gjorde. Eller forrige politisk ledelse, mener jeg. Kan jeg bare spørre, det er Anders Kammo langsett i en så ytterpå, er det flere som har tenkt seg, eller? Ja, det kan du bare velge om du sa meg en gang, ja? Ja, det kan jeg godt. Prosessen er jo nå i gang da, ved at han og hans folk reiser rundt på regionale møter og høre hva som kommer nedenfra. Men hva som deretter vil skje, det tør ikke jeg spå noe om. Etter det så skal jo disse ideene og impulsene, de skal meldes i departementet, ja, både administrativt og politisk side. Og så skal det komme ut noen beslutninger. Og jeg tror nettopp i den situasjonen så vil han balansere mellom det å ikke gå for hardt i verks og det at det hele bare blir en flopp. Altså for da brukes det mye energi i sektoren på dette, og det håper jeg ikke blir en spilt energi. Altså at det kommer noe ut av det. Altså det var jo ikke noen, siden du sier det, få folk med seg. Altså
Det siste jeg sa på utvalgsmøtet, det siste utvalgsmøtet i utvalget for høyere utvalgning, var at altså, det ikke en ubekjans at noen kommer til å gå inn for det vi foreslår her nå. Og så jeg sa, ja, skal vi tilpasse oss det og komme med noen mindre radikale forslag og justere litt her og der, så må vi gjøre det nå. Det var det ikke noe stemme. Ikke, jeg mente ikke det, men jeg synes det var fair å la utvalget få lov å tenke gjennom det. Min strategi var at vi får si det som det er. Vi får tegne opp det bildet som vi tror mest på, og som vi synes er det riktige analyse. Og så får vi reise rundt, som vi gjorde da, og så får vi preke det ikke så muntre budskap om demografi og sentralisering og små miljøer og alt sånt. Og så får vi satse på at virkelighetsforståelsen gradvis blir bedre. Og det har jeg fått rett i. Så virkelighetsforståelsen er en annen i dag. Og så er vi altså da ett år, altså vi er bare ett år fra 2015, og de tallene som jeg har vist her, de kommer altså snart til å en del institusjoner å se effekten av. Så det har stort sett gått som jeg har sagt, men jeg ikke helt sikker på at det kommer til å bli gjennomført så veldig mye av, som dere ser, av det vi ønsket å gjøre. Ja, hei sann. Mitt navn er Anders, jeg er leder av NSO, Norsk studentorganisasjon. Først, tusen takk for et veldig interessant innlegg. Jeg har et spørsmål om det som statsråden har sagt om at den stortingsmeldingen om struktur som kommer i mars også skal bli en kvalitetsmelding. Og vi er mange som virker å være enige om at da må vi få utdanning ut av forskningsskyggen, men i dag så ligger jo nesten det, eller det aller fleste insentiver på nettopp forskning, både ved tilsetting og ved opprykk og ved tildeling av forskningsmidler. Så mitt spørsmål til det, hva mener du en kan gjøre på stortingsmeldingsnivå for å legge til rette for høy kvalitet på den utdanningen som blir gitt på institusjonene? Takk. Altså det er et av de aller vanskeligste spørsmål jeg får. I løpet av disse årene så er det jo blitt slik at alle som skal fast tilsetting må ved de fleste institusjoner gå gjennom kurs i universitets- og høyskolepedagogikk. De er av varierende kvalitet. Si det sånn. Altså, noen steder fungerer det rimelig bra, andre steder er det bare et ork, hører jeg fra personalet. Det gikk an å starte med å gjøre det samme som det er gjort i Sverige, nemlig å formalisere bestemte krav til undervisningserfaring og undervisningsvolum for folk som skal kunne bli professorer. Altså, jeg vil anbefale dere i NSO å sette dere inn i de kravene. Jeg husker ikke om det er og det er noen hundre timer undervisning, og at du i tillegg må ha ført fram en kandidat til PhD, og i tillegg ha hatt undervisning og veiledning på masternivå i tillegg til bachelornivå. Det er da noe. Og så er jo da denne... Det gikk selvfølgelig an å prøve å tenke igjennom om det er det som teller for folk da. Jo, det er jo ære og penger da. Æreveien er jo veien til dosent, ikke sant? Og det som benyttes av noen. Pengeveien vil jo være å få institusjonene til å bestemme seg for om at de altså ansatte med gode prestasjoner på undervisningsområdet også skal belønnes ved lønnsoppgjør. Ikke bare forskningssiden. Men det er klart at alle sånne pengegreier, de har jo det problemet at de gleder nok den som får det, men det er ikke all verdens glede å skape for dem som aldri får sånne belønninger. Så jeg vet sant å si ikke. Men det krever altså en egen kreativ tankegang, altså
Og da pleier jeg å gjøre det som jeg anbefaler andre gjør. Hvis jeg ikke vet noe, så reiser jeg internasjonalt, og så undersøker jeg hva de gjør på institusjoner som kjent for å vektlegge, for eksempel i et tilfelle, høy undervisningskvalitet. Ja, tusen.